Kort 4 høyre pluss. I midten på flat krønn 40, early flat 5 venstre. I midt på flat krønn 80. Flat 6 høyre 80. Flat 5 høyre over lite spredt 120. Venstre på flat hopp 60, flat 6 høyre 70. Maybe 5 venstre, hold inn på løft 60, krønn 15, litt late 4 høyre. I flat 5 venstre minus til flat 5 høyre. I midt på flat krønn 60, flat 6 venstre, kings 100. Krønn i neat 4 venstre 20. Gupp til 3 høyre 40. Flat 5 venstre 60. Litt late 3 venstre pluss halvlang 20. Early kort 4 høyre. Åpner flat 5 halvlang. Ned til 5 venstre. I A 4 høyre hold inn. I 5 venstre minus hold inn 80. Flat 6 høyre over krøn 200. Skikane inngang høyre. To venstre, to høyre. Asfalt, vinkel. Venstre, ikke kutt. Opp 70. Flat krønn til flat 5 venstre 30. Early flat 5 høyre. Åpner 30 og nyper maybe 4 pluss kutt. 80. Asfalt 4 venstre pluss. Til litt late 5 høyre minus. I høyre på krøn 20, kort 4 venstre ball inn 50, early 4 høyre pluss halvlang hold inn. Til 5 venstre halvlang hold ut. Nyper early 3 over lite krøn, kort 80. Flat krøn 30. Flat 5 høyre halvlang over krøn 80. Flat kort 4 venstre pluss OK. Vann inn 80. Midt på flat grønn 80, midt på flat grønn 100. Fast 4 høyre minus halvlang 100. Flat 6 høyre. Tidlig bakken, Petter Kristiansen. Har ni sekunderna låg bak söjlan här?